Nei, men Men det du skal. lærer kjempemasse, altså. Faktisk. Det er vanskelig spørsmål, altså, men ja, jeg vil tippe en 40 meter, kanskje. 40 pluss, sats på det. En elbillader som er formet som en slegge. Oi, kaste. Kanskje 30 meter. 42 meter. 50 meter. Han kaster vel over 80 meter. Og denne er halvparten av vekta. Jeg tror over 80 meter. 37 meter og 62 centimeter. 50 meter. Vil du ha det riktig svaret? 52-44. 52-42, kanskje. Jeg husker bare at det var verdensrekord. Meningsbedrifter, betyr det liksom andre bedrifter som er liksom en del av dere? 500? 32. 35. 181. Åh, sant. 181? 30. 52, sier jeg. 75. Det blir litt ren tipping, men 697. 181. Ja. Ja, men da har dere målsetning da, så dere kan jobbe imot da. Da sier jeg 17. 5 eiere. 15. 10. 3. 5 eiere. 12 da. Det er jo 181. Jeg burde tatt den. Burde skjønt den. Det letteste var å si 181 da, men men jeg går for 181. Nei, jeg tipper å si 350. Totalt i hele Norge? Ok, ja, da er det mange. Eller 80. Vi har 181 medlemsbedrifter, så det er i hvert fall 181. Hvis man tenker liksom 181, var det det? Ja. Og så kanskje 10 elektriker per bedrift. Kan det være sånn greit estimat? 1800, tror jeg. 105. 2000. 181 firma. Og så har de kanskje da, jeg skal ikke si at de har 10 ansatte, men kanskje at de har 5 da. Eller? Mer? Ja, kanskje de har liksom 8, 10, 20 par liksom. Nei, de kanskje har så mange. Så er det 2500 da. 2000. 5000. Mamma. Er det noen som har hatt riktig i hele tatt? Nei. Ok, takk Gud.